Ja, det vi skal se på nå, det er stivelse og jod, og hva som skjer når man varmer opp en sånn stivelsesløsning, og så kjøler det ned igjen. Litt stivelse og har oppi det vann. Nå er det noe av stivelsen løst opp i vannet. Noe ligger på bunnen. Så har vi en droppe med kaliumiodidløsning oppi her. Vi har noen dropper, så ser vi at det blir reaksjon med en gang. Så har vi da klare en sånn treklippe. Sånn skal jeg nå ha da kokende vann på vannbadet. Sånn. Så skal vi se hva som skjer. Mer av stivelsen begynner å løse seg opp når vannet blir varmt. Oppi røret der. Jeg ser at det er fortsatt veldig mye uoppløst stivelse nede i røret. Så var jeg uheldig og fikk litt iodløsning på siden av røret også. Ser at nå så er det bare en blåfiolett i bunnen av reagensrøret. Mens i vannfasen over den faste stivelsen, så er det nå blitt blankt. Vi vil ikke få fargen helt bort på grunn av at stivelsen nede i bunnen er fast. Så for å se hva som skjer når vi... Det sier seg jo egentlig selv at stivelsen kan jo ikke ha falt til bunns her. Det er jo faktisk mer stivelse løst opp i vannet i toppen av røret her enn det var da vi startet. Så fargen er blitt borte. Thank you.
det tyder jo på at det har skjedd en forandring med det stoffet som er løst opp i vannet over stivelsen. Da er jo spørsmålet igjen, hvorfor skjer det her?